Stjerneskipet Marco Polo, et av den internasjonale romadministrasjonens interstellare forskningsfartøyer, på vei tilbake fra fullført oppdrag på planeten Rossum. Rossum kretser rundt Barnards stjerne, som ligger omtrent 5,9 lysår fra jorden i stjernebildet Ophiuchus. Stjerneskipet akselererer til overlyshastighet. I denne fasen er kontrollen helt overlatt romfartøyets sentrale datamaskin. På grunn av den lange reisetiden ligger besetningen i overvåket dvale. Plutselig oppstår en feil ved overvåkningsmonitorene. Feilen oppdages kort tid etter oppvåkingen, og det viser seg at det er et kamera som er ødelagt. Ved avspilling av videoopptak fra dvaleperioden oppdager besetningen et menneskelignende vesen som materialiserer seg i lagerrommet. Jeg nekter å tro det. En blindpassasjer. Det ser sånn ut, ja. Jakten etter blindpassasjeren er i første omgang resultatløs og blir avbrutt av en kraftig rystelse ombord i Marco Polo. Et fremmedlegeme støter mot kraftfeltet rundt stjerneskipet. Banen er klarert. Vi lovet at den skulle være helt fri for hindringer. Se der! Ja, men sa jeg meteoritt? Romskip. Hva skal de så gjøre med det fremmede romskipet? Mener du at vi skal sprenge det fremmede skipet? Ja, det mener jeg. Før vi har undersøkt det? Det skipet må vekk. Hvem som har brukt avfallskvern? Jason oppdager at avfallskvern er benyttet mens de lå i dvale. Ved å kontrollere datautskrift av innholdet av det som er gått gjennom kvernen, og sammenholde det med Gaias funn av organiske molekyler i lagerrommet, er det klart at det er en biomat ombord. Biomat? Hva er det for? Jo, det er et kunstig menneske. Sammensatt av programmerte molekyler. Mm. Biomaten har drept et av besetningsmedlemmene, kjørt vedkommende gjennom avfallskvernen og tatt dennes plass. Hva spørs du med da? Hvem av oss? Leda kjenner ikke til disse funnene. Hun tar seg på egen hånd ut til det fremmede romskipet. Der finner hun den indre slusedøren åpen, og like innenfor ett av de tre besetningsmedlemmene. I hånden holder romfareren en medaljong, som Leda tar med seg tilbake. Hun får også med seg en avrevet hanskefinger. Ingen tvil. Det er det samme støvet. Forholdet mellom besetningsmedlemmene begynner nå å bli vanskelig. Vi kan ikke stole på hverandre lenger, Leda. Gaia foreslår at de skal operere inn radiosendere under huden, slik at de kan være under kontroll hele døgnet. Alle, bortsett fra Jason, aksepterer. Hjerteslag, hjerneaktivitet. Alt ser ut til å være normalt. Jason kontrollerer opptakene fra Rossum. Kan løsningene finnes der? Legg igjen merke til at vi ikke ser maskiner. Når vi ser bort fra innbyggerne selv. Bare på ett plan er det snakk om kunstig liv. Når det gjelder mennesker. Mennesker i gåseøyne. For her er det utelukkende snakk om roboter. På romstasjonen Nexus forstår de at blindpassasjeren også er en trussel rettet mot dem. Vi kan ikke tillate at noen fra Marco Polo entrer stasjonen før biomaten er funnet og utskatt. Men vi ligger på låst kurs. Vi vil være fremme hos dere om cirka 20 timer. Bare dersom biomaten blir funnet. I motsatt fall har vi ingen annen mulighet enn å sprenge skipet. De får en frist på 18 timer. En torpedo er allerede avfyrt, men den kan uskadeliggjøres før fristen løper ut,
hvis de finner ut hvem som er biomaten. Og slik sluttet forrige episode. Jeg finner meg ikke i det. Ombord på det fremmede romskipet har de hatt nøyaktig det samme problemet som vi har nå. Gaia har jo bevist at en av dem også var erstattet av en biomat. Ja, selv om de kanskje ikke klarte å løse problemet, kan løsningen fortsatt finnes der ombord. Det kan være selvmord å dra dit, altså. Det er selvmord ikke å dra dit. Hvem har sagt at noen av oss trenger å dra dit? Vi har jo ikke engang sett nærmere på det vi har. Ja, det er ikke stort å se nærmere på. Støvete finger og en gammel pyntesak. Stans! Vi vet ikke hva som drepte dem. Den boksen kan være smekkfull av virus. Det syr lite nå. Elis. Det er for sent å være forsiktig. Den røde atmosfæren. Ser du ikke hvor dette er? Det må være en slags souvenir, et sånt bevis på at man har vært det. Ja, nettopp. Vi har vært der vi også. Ser du ikke bildene her fra Rossum? Beklager, men det var nødvendig. Jeg vet det. Men for tidlig. Vi kunne ha ventet lenge ennå. Stasjon Nexus mente noe annet. Det ville først vært under nedbremsing at det kunne oppstått fare for kollisjon. Ja, men nå er det gjort. Ja. Det er for sent å tenke på at det kunne vært flere ting å finne ombord. Jeg skjønner ikke at dere kan snakke på den måten. Når dere vet at stasjon Nexus behandler oss på nøyaktig samme måte som det fremmede skipet. Klart vi er redde. Vi kommer ingen vei på denne måten. Vi kan ikke bare sitte her, vi må gjøre noe. Hvordan kan du være så sikker på at det er Jason? Jeg har i hvert fall ikke tenkt å offre livet mitt på at det ikke er han.
Hysj, Cassius. Det er ingen tvil om at dette hologrammet må være fra Rossum. Og hva så? Det finnes jo ikke spor av industri på Rossum. Romskipet var derfra, menneskene var derfra. Det finnes ikke mennesker på Rossum. Ja, men det må det ha gjort en gang. Cassius! Kom her! Dette en av saueflokkene som beiter i nærheten av landsbyen K74. Årsaken til sauehold er også et av de mange paradoksene. Hva skal roboter med ull og fårekjøtt? På den andre... Hva? Vi vet ikke hvorfor biomaten kom ombord. Kanskje løsningen er å finne blant videoopptakene? Ja, nettopp. Og derfor er du fullstendig uansvarlig av Jas som sitter med dem der ute alene. Bare fordi han nektet å la seg operere. Han behøver ikke være biomat av den grunn. Nei, men det gjør det ikke mindre sannsynlig. Og en ting vet vi. Vi vet at biomaten vil være interessert i å ødelegge de opptakene for oss. Dette synes å stå i motsetning til de opplysninger vi ellers har. Robotene benekter at noen har laget dem. De har alltid vært der, hodene selv. Mennesker eller skapninger som oss har de aldri hverken sett eller hørt. Men det vesenet vi ser her er utvilsomt et menneske. Sannsynligvis svært primitivt, men likevel et menneske. Når vi sammenligner dette med de paradoksene... Kaja, kom til Jasons kabin fort.
Du har vel ikke drept ham? Slapp av. Jeg har bare lånt en av sprøytene dine. Så her. Sett i gang. Skal jeg få plugget inn en sender i ham også? Mot hans vilje? Jeg gir blanke ja, hans vilje. Jeg liker det ikke. Gjør som jeg sier. Hadde jeg ikke hatt deg, så tror jeg at jeg ville gjort en slutt på det selv. Vi vil alltid ha med hverandre. Men vi kan da ikke bare vente på å bli slaktet som dyr. Leda tror også at det er Jason. Jeg er helt sikker på at det er Jason. Bevis? Spør du etter bevis i en sånn situasjon? Er du så sikker? Jeg er helt enig. Vi har ikke råd til å være høflige mot hverandre lenger. Forklar det for himmelrommets Florence Nightingale, er du søtt. Hun har alltid vært litt svag for Jason. Ja, men var det ikke det? Gutten er like normal som oss andre. Alle kan ta feil. Ja, ja. Så vet vi det i alle fall. Og så vet vi en ting til. Hva da? Vi finner aldri biomaten på denne måten. Den er nemlig en perfekt kopi av oss. Så perfekt. Er det mulig? Det må finnes noe. Fått i deg nok til å slå ned en hest. Fått i meg hva for noe? Bedøvelse. Hva faen? Du, så legg deg ned igjen. Leif Ole Lede er ikke noen operasjonssøster akkurat. Men hvorfor? Opptakene! Hva faen er dette her for noe? Jeg er Leif Ole, du må forsøke å forstå. Ja, dere er fornøyd nå, da. Ikke sant? Og jeg er avslørt som biomat. Nei, jeg tror ikke det. Vi er like langt. Der tar du feil, Gaia. Jeg tror nemlig jeg vet hvorfor. Hva det er de forsøker å skjule der nede? Robotene. Hva med Gaia? Er hun noe mer mistenkelig enn oss andre? Det er Gaia som har operert innsenderne i oss.
Ja, ja, men det var jo naturlig. Gaia er den eneste av oss som kan foreta den slags undersøkelser. Nettopp. Hun er den eneste som kan ha fiklet med dem. Det ser vi jo at hun ikke har gjort. Sin egen, for eksempel. Det var akkurat det Jason var redd for. Tvert imot. Jason, han var redd for at hun skulle utpeke en av oss som syndebukk. Det jeg er redd for, det er at hun på denne måten har forhindret en mer inngående medisinsk undersøkelse av seg selv. Jo, Gaia. Jeg skal bevise det for deg. Gaia, vi tror at du er biomaten. Er dere blitt spennende og gjerne der ute? Kjeft, Jason! Vi tror at du har fikset din egen sender, så datamaskinen ikke kan avsløre deg. Du trenger ikke å si noe som helst. Datamaskinen viser nemlig at alle sammen er normale, men vi vet at en av oss er normal. Du er den eneste som kan ha fiklet på den... Akron! Det ligner ikke deg å være så forbannet ulogisk. Jeg beklager, Jason, men det er det eneste logiske. Nei, det er ikke det. Hvis Gaia hadde vært biomaten og hadde tuklet med radiosenderen sin, så hadde hun selvfølgelig fikset det sånn at en av oss andre ble pekt ut som skyldig. Det eneste vi vet etter dette er at Gaia sannsynligvis ikke er biomaten. Den ville nemlig aldri latt en sånn sjanse gå fra seg. Det haster. Ikke bare for oss, men også for biomaten. Gjelder å finne en syndebok. Klarer den ikke det i løpet av få timer blir jo Marco Polo sprengt i filler. Det oppdraget biomaten har fått lar seg ikke gjennomføre. Uløselig konflikt. Hvis biomaten ikke avslører seg, blir Marco Polo sprengt i luften. Og hvis den avslører seg, ja, så blir den jo allikevel uskadeliggjort. Biomaten har jo større grunn enn oss andre til å kjenne seg hjelpeløs. Dette siste opptaket er fra den dagen vi var ute for å filme ved sektor K141. Følg med nå. Jeg har forstørret opp bakgrunnen i bildet. Følg med. Ser dere? Utvilsomt et menneske. Ja. Nå har dere sett eksempler på det bevismaterialet jeg mener å ha funnet i arkivet vårt. Og hvor fører de oss hen? Rossum er en planet styrt av roboter. Min teori er at roboten opprinnelig var programmert for å gjenopprette den økologiske balansen i naturen. Det er mye som tyder på det. Omsorgen for alt levende. Den uforklarlige prioriteringen av det vi tidligere kalte primærnæringene. Jordbruk, skogbruk, viltstell. Ja, sånn. Hvor ble det de som skapte robotene? Hva med alle menneskene? Hvis jeg har rett, mistet menneskene kontrollen over robotene. Hvordan det har skjedd, er vanskelig å si. Det kan ha skjedd gradvis, eller en katastrofe, en krig eller noe sånt i alle fall. De mistet kontrollen. Og robotene fortsatte med det de var programmert for. Oppgaven var å fjerne alt som hindret gjenopprettelsen av den økologiske balansen i naturen. Og nå innså robotene ganske riktig at det største hindret var menneskenes egen sivilisasjon. Derfor ødela de systematisk byer, fabrikker, laboratorier, alle mulige verktøy. Derfor reduserte de menneskene til nakne aper. De satte så å si menneskeheten tilbake på sin naturlige plass i tilværelsen. Og inntok selv plassen som naturens vaktmester. Så det fremmede skipet var kanskje flyktninger, da? Kanskje. I alle fall innhentet skjebnen dem.
Robotene klarte å smugle ombord en helt spesiell type blind passasjer. Elis? Du som er økolog, hvordan lyder det for deg? Jo, det vil jo i så fall forklare hvorfor. Hvorfor vi og stasjon Nexus blir oppfattet som fiender. Sett fra robotenes side, så er jo vi en trussel mot den økologiske balansen på Rossum, og derfor er det jo helt logisk for dem, og vil tilintetgjøre oss også. Men selv om det skulle være slik, hva hjelper vel det oss? Logisk og umenneskelig. Hva med biomaten? Hvis disse robotene er så primitive, hvordan kan de? De er maskiner, ikke sant? De er med andre ord avhengig av en meget avansert teknologi for å vedlikeholde seg selv. Under overflaten, under gresset og skogen, må det finnes avanserte laboratorier og fabrikker. Overflaten må nødvendigvis være et glansbilde. Flott. Fabelaktig. Så vet vi hvorfor. Men hvis du vet at du skal dø, så hjelper det faen så lite å vite hvorfor. Elis har rett. Vi er like langt. Det gjelder å finne det som skiller biomaten fra oss andre. Hadde vi hatt litt mer tid, så skulle vi funnet ut ved hjelp av disse skjermene. Man har jo ikke å tenke på at forskjellen skulle vise seg straks. Det er snakk om ørsmå detaljer. Så først vil det bli merkbar over lengre tid. Det vi trenger er en situasjon som til forveksling er like normal situasjon. Men som altså ikke er det. En situasjon hvor biomaten er nødt til å improvisere. Nettopp. Det er bare å finne en slik situasjon. Men hvor finner vi den? Improvisere? Ja, det er vanskelig nok det, ombord i et romskip. Jeg vil ha deg nå. Nå? Jeg tror... Her! Her i haven kan vi i hvert fall drømme at vi er et annet sted. Ja, ja. Det er jo godt det er noen som har funnet en måte å glemme den fordømte klokka på. Da kommer vel kurvene deres til å stige igjen. Sikkert. Burde du tenke på at vi ser dem? Er det misunnelig? Ha. Men de er vel blanke i hvert fall nå. Elis ser ut til å gi blanke. Men Akron er ikke særlig tent. Han trenger vel litt tid, han da, ser du.
skjønner dere ikke hva det betyr. Akron. Svettet er feil, Akron. Elisne! Dere trenger ikke å holde med. Jeg tror meg. Hva gjorde jeg feil? Alle visste at du og Elis hadde et forhold. Jeg hadde ikke et forhold, Akron hadde et forhold. Ja, ja, som du prøvde å etterligne. Ja, sånn, jeg er ikke et menneske, jeg bare simulerer et menneske. Vi har ikke noe valg. Det er jo Akron. Nei, jeg mener det. Det er jo nesten som å drepe et menneske vi kjenner. Det er best for alle parter som jeg får være alene. Det er bare sekunder til jeg går i oppløsning. Jeg er programmert for selvutslettelse. Jeg er oppdaget. Kom. Biomaten knyttet altså udelukkende opphisselse til det å være alene i lugaren sammen med Elis. Ikke til et offentlig sted, hvor alle kunne se dem. En privat handling på et privat sted ble forvandlet til en privat handling på et offentlig sted. Ja. Datamaskinens arkiver hadde ingen referanser. Improvisere. Stasjon Nexus aksepterer problemet som løst. Velkommen. Og på gjensyn.